Nå skal jeg vise en måte man kan ta opp spillet på. Da skal jeg bare vise verden min litt først. Da vil jeg at hvis figuren min kommer bort i lavaen, så skal den ta opp. Da trykker jeg på den menyen her. Scene. Blar nedover. Til å finne den her. On sprite of kind player overlaps. Så trykker jeg her. Velger lavaen. Du kan jo selvfølgelig velge noe helt annet. Trykker på game. Game over loose. Og det er viktig at det står loose der. Hvis jeg trykker på plusstegnet, så kommer det opp forskjellige effekter.